står vi i fødeavdelingen. Her det 24 fødebinger. Når vi setter inn purkene her, så kommer de inn 4 dager før grising. Rundt grising så bruker vi jo mye strø. Det gjør vi fra første dagen i fødebingen, men når det begynner å nærme seg grising, da dagen før og sånn, så legger vi også inn litt langhalm, sånn at de får noe å rote med. Det virker som at de roer seg bedre til grising hvis de har litt lange strår å ordne med. Når det nærmer seg grisinga, så har vi et system som gjør at purkene her griser midt i uka. De er inseminert i helga, og da har vi grising fra tirsdag til torsdag. Jeg og kona er til steders da mye av døgnet. Riktig nok så synes jeg at purkene etter hvert har blitt enda bedre selvgående purker, sånn at vi på en måte kanskje ikke er her absolutt hele natta lenger som vi var tidligere. Og enda så får vi minst like gode resultater. Men nøkkelen er å passe på rundt av de gamle purkene griser, for da kan det skje ting. Da kan de være litt ugreie og velte seg litt rundt og legge seg på grisungene. Og da kan vi tjene vi mye penger og mange griser på å være her da. Ungpurker som griser litt utenfor tida sitter vi aldri og passer på. Dem går det som regel alltid bra med. Og når vi er her under grisinga, så går vi veldig mye og observerer og ser, men vi er også oppe i bingene og tar grisungene som kommer ut og kanskje tørker dem litt med halm og legger dem til juret. Det gjør vi en hel del av. Det har vært en del fokus på den nye T170-purka, som for øvrig produserer helt fantastisk. Noen av dem er ikke så fornøyd med at vi går inn til dem når de griser, og spesielt kanskje litt etterpå. Vi tar hensyn til det, for da holder vi oss heller litt unna dem. Vi observerer og ser, men vi trenger oss ikke på en purke som ikke vil ha besøk. Vi går og ser veldig på om det er noen som er små og dårlige, og som ikke får mat, og ser muligheten til å flytte, for vi flytter en del grisunger akkurat i grisinga. Vi er ikke si vi sorterer slavisk på størrelse, men vi er det en som er veldig liten sammen med bare store, så prøver vi å finne en annen plass til den. Så vi går veldig mye sånn rundt og ser på mulighetene til å få flest mulig grisunger til å overleve og få brukt mest mulig spener. Og når vi jamner inn, så begynner vi å jevne inn på 15, da, kan du si det ofte, når vi midt i grisinga, det er mange grisunger, og prøver å plukke ned at de som ligger her med 17 og med 18, da må vi prioritere å få den ned til 15, og jevne ut så godt vi kan, og etter hvert som det går utover og vi får plass til flere, så jevner vi fra toppen hele tiden. Så det er jo en veldig gevinst da, å kunne få jamna ut både antall og størrelse. Og så kjører vi intensivt stell i fødeavdelingen, godt å være det en uke etterpå, hvor vi stenger inn grisungene hvert måltid. Vi fôrer 2 ganger i fødeavdelingen første 10 dagene, tenker jeg, før vi kjører i gang tredje fôring. Fordi at vi synes det blir så mye uro da når grisungene er små og under grisinga, at vi med den lille fôrmengden der i starten, så kjører vi alltid bare 2 fôringer i fødeavdelingen rundt grising. Som vi øker til 3 da, når alle purkene på en måte er ferdig grisa. Vi gjør i hele tatt ikke noe så veldig mye ekstraordinært. Vi bruker aldri tilleggsmjølk. Det gjør vi aldri. Det har skjedd hvis purka dør, selvfølgelig. Men aldri noe tilleggsfôring med mjølk. Det er veldig vanskelig å få til om, og du bare har løsgående purker. Vi har ingen fikseringsmulighet, så vi fikserer aldri purkene. Og vi går alltid kveldsrunde før jeg legger meg, om det er klokka 10 eller om det er klokka 4 etter at jeg har vært i selskap, så er jeg alltid her og ser over før jeg legger meg. Når det gjelder jerntilskudd, så prøver vi å gjøre det på en enkel måte. Derfor så investerte vi i et sånt sentralt jerndrikkesystem og gir jern i drikkeautomat med sånn sentralanlegg. Det fungerer veldig fint, og grisen får i seg bra med væske. Det er viktig, og vannet med jern i er jo da oppe i smågrisehjørnet. Så grisen begynner jo ganske tidlig der å få tak i drikke. I stedet for at den skal ut på en nippel ut på spaltene, som han begynner med etter hvert, så føler jeg at han får i seg drikke tidlig, og det tror jeg er veldig positivt.
I tillegg til den jerndrikken så får vi pasta da, etter et døgn etter fødsel. Kastrering er litt utfordrende i det systemet vi har, fordi at vi har smågrisehjørnet inn mot veggen. Og å drive og kastrere her, og med, hvor grisungene skriker en del, det kan hisse opp purkene veldig. Så vi har valgt et system hvor vi har fire traller, som vi fyller fire kull i, og så kjører vi dem ut i gangen. Og der står kona og dyrlegen og skjærer gris, og jeg er transportør og bytter hele tiden. Da får vi skrike og bråke der ute, og får ikke hisse opp de purkene som eventuelt kan bli sinte. Da. Prøver å være veldig fokusert på det, at vi ser når purkene har fått nok mat, så vi reduserer. Det er viktig. Når det gjelder fôringen til smågrisen, så har vi et mål om at vi skal begynne å fôre litt på gulvet i smågrisehjørnet etter en uke eller to. Men vi kjører i gang automaten inn i hjørnet etter 2,5 til 3 uker. De spiser selvfølgelig veldig lite i starten, men vi går over hver dag og så pirker ut litt fôr med fingeren når de går gjennom om morgenen, og så, sånn at det kommer ned freskt fôr i automaten. Nå er det enkelt, nå er vi rett før avvenning, nå er det flere kull her nå som spiser en full automat i døgnet. Så nå er det veldig, veldig bra appetitt på smågrisen. Da vi har kommet frem til avvenning, så har vi et veldig fast opplegg på det. Nå førstkommende mandag, som disse skal avvendes, så plukker vi ut purkene som vi skal ha med videre. De blir flyttet ned til bedekningsavdelingen. I tillegg så flytter vi ut 120 smågriser, og da plukker vi de største smågrisene, 120 største, og fyller opp et lite smågrisrom vi har. Etter at vi har gjort det, så går vi over og så sorterer vi ut de minste smågrisene over på de purkene som skal slaktes. Det er ofte 5 purker omtrent av de 24, slik at de minste smågrisene får gå en uke til og die, og får jevna inn størrelsen på smågrisen. Og det har vært en veldig suksessfaktor her, for det avvenner gris som ikke er moden for avvenning, den drar du med deg problemene med hele veien. Jeg har faktisk til og med opplegg på det at noen kan jo være veldig små, det er jo veldig store kull, og noen kan være veldig små, og en uke kan ikke være, noen gang ikke være nok. Så jeg har et rom et annet sted hvor jeg kan ta med meg av purkene, og de minste grisene som da kan få lov å die enda en uke, og kanskje enda en uke til. Den nye purka har jo vært egentlig en fornøyelse å få inn i huset, synes jeg da. Det er klart at de er på en måte litt skarpere, de passer på smågrisene sine enda bedre enn de gamle. De var ikke dårlige dem heller, men hvis det er noen kan være litt aggressive mot meg som røkter, det takler jeg veldig bra. Jeg unngår konfrontasjoner og holder meg utenfor bingen og skraper møkk med lang skaft. Og de blir snille etter hvert. Jeg har enda ikke avvendt det sinne av purke. Vi fører på bingeskillene her hvor mange grisunger det er med fødsel, og går og korrigerer de tallene første uka. For at når jeg går her om kvelden, så teller jeg smågriser, så det ikke er noen som ligger under purka. Derfor så har jeg den oppdaterte, de tallene som står med kritt på vingeskille. Så nå ser jeg det når vi kommer til avvending, så ser vi dem fortsatt, og det er etter hvert veldig få som dør. Så jeg ser frem til å se det på rapportene nå etter hvert. Men i tillegg da, så har jo antallet da blitt så veldig høyt da, med levende fødte, så vi mister jo en del første uka. Det er klart, men når vi får liksom jamna inn og er ferdig, etter at purkene er ferdiggrisa og er jevna inn, så mister vi veldig lite grisunger nå, synes jeg. Og det, purka er veldig god, mjølker godt, spiser bra, passer grisungene veldig bra.